fantastiskt att vara sammen vid till natter. Skulle be samman och så skulle vi höra kvärt Herren har lagt mera hjärta att ha så om i Røðin Náðilívið. Jesus, tack för att vi sitter här där. Folk sitter kring alla heimen och det som har fått en uppfyrir här som är att Gud älskar mig. Tack för att nåden är som ett hav som ångar det tömest. Tack för att vi kan leva, vi kan svimma ut i haven. Ångar det druckna, men allt. Och tack Jesus för att vi i det kan sitta inne i herbeint och i lyftene. Og vi er mynt av i jøkken det som vi langt har gjort til morgen og i brevbrodningene og det som fyllde vi tog og i lovsangene og i vittnesbordet og eisende i jøkken tale herre. Vi er jøkken det og hjelpe oss at færre sted i det oppbyggt og ikke til å livet for det. Amen. Året er 1822. Franz Schubert, det kjente store tonaskaldet, er ferdig gang til å skrive sine 8. symfoni. Og han ferdig gang til å skrive sine symfonien av 25 år gammel. Og i 1822. Bare 6 år han døde. Schubert for bare 71 år ta i han døye. Ofta også det om til at disse store toneskaldene døye så tullige, og korset hadde skrivet sånn der. Mozart som skriver mest av øtlen døye 25 år gammel. Og han får i gang til å skrive, og han skriver, men hese symfonien, 8. symfoni, gjør det Schuberts omgang døye littene. Vanlig hever en symfoni, trutjasatser, hvordan så til minste som er symfonisk. Franz Schubert skriver bare 2 satser, og så skriver han ikke mer. Og navnet av symfoniene ble til øyla kjent. Franz Schuberts 8. symfoni i H-moll, hin ófullkomna, hin ófullkomna, til heite som hendan symfonien fikk. Så det var i 1820 så først var konsert, til gledde det høyre Schuberts 8. symfoni, og til veist at det kommer til en symfonisk konsert, så vant det kurset trutjasatser, og dirigenten, han kører orkester i gang, og første satser, han spiller fantastisk, folk njøter, og temaet i annen er utroligt. Andre satser kommer, han andante con moto, og det er at det skal være frialigt, spekligt, men korsene vi en drive. Og man vantar at tar man har haft en frilig ansats, så ändrar symfonien vi en sjåton, latton, gåon sats, så er symfonien liv. Men ta og i dirigentens lär annan sats av, eller friliga, roligt, inneligt. Så lägger han staven fra sig. Og musikerne reiser seg opp og bukka. Folk visste ikke at det skulle klappa eller ikke. Folk færa heim, og alt hava hette i hoa okkurs manglar. Er okkurs som ikke er fullkomme. Og hon fikk til navnet hin ófullkomna. Der fikk vi også om okkar egnan liv. Er okkar vidt mengan føler okkar som en ófullkommen symfoni. Man hever seg kjensle av at omstående kommer er så avmarska Livet kommer er så blanda av leikande kjenslen inn i øymer til bilar som nekker min livet, til sånne vånbrott, til sånne sar, til sånne bråtenleidje, til sånne forstyrrelser rundt meg som alle tog inn og teker tankene er den her som jeg burde konsentrere meg om jeg haft mine tankar og sånne andre ting er det som jeg tenker som kanskje føler ikke det at jeg føler meg simpelthen så obrukelig igjen. Kom her og jeg føler ikke at jeg kan tjeva neka og man føler kanskje det samme arbeidsplassen og jeg klarer ikke å leve opp til krøvene som er og så videre. Og jeg råkker vi at ta og vi hitje inn i livet så kunne vi alle
være samt at mengan så føler vi at vi ikke stretcha til. Og tanken kommer til øyelig ofte, hvordan kan Gud bruka et menneske som meg? Denne røyen nøye. Og tid som kjenner meg vel, og jeg nekk for at heller sånn her på en, vet jeg at mitt høvestema, og jeg nødt til å det, det evne. Jeg blir ångre livet å ta som det. Og vi må ångre på livet å ta som det, til vi har bruk for det, vi har mynt av hvor god og hva han gjør i akkurat livet. Vi vet at nekk av teimon menneskene som Gud brukte aller størst og mest, og i jøkken skriften var folk som var ófullkomna, ófullfudja, og som visste det. Jeg har en lista her i nøkere av teimon. Moses, stemmer. Det folk inni her som stemmer. Moses stemmer. Vi vet hvor hever langst og talene som skriva i alle bibelene til Moses. En stor partur av 5. Mosebok en tala som Moses helt fire falskene som nu gjør det så klare for inn i lova i landet. Moses stemmer, og et annet problem som Moses heier vært at han var så forferdelig ildsenter. Ønsker at jeg kan høre til her sjåvant. Det alt så mildt og så deilig til gengel luftene, og her lærer man å være så fitter, og så videre. Et land, hva skjer det? Og Moses virkelig felte så mye nek at han drepa en mann og i regn og ildsene. Hese maveren som ber i stemmer og som ikke klarer å styre sånne sinneleie var maveren som Gud sendte inn i landet og sette Israels folk fri. Og vittnesbordet som ferdig i Nødtestamentet til at Moses blev til en av mildaste menneskene som livet heva. Til nøye. David, han stjål en kone fra denne mannen og gjør det utrolig nek som vi hadde ødast vi i det. Og korsen fer David henne vittnesbordet at han var med vår etter Guds egna hjärsta. Og han gjør det satt man av David at du gjør noe tøyt blå og i jøkken tøyt reie skal ein konger ein der koma fra tøynarjatt at roa og i atler ever. Johannes Markus, minnes det han? Johannes Markus får vi Paulus og Silas og at det er første misjonsfer og der får først i båt og i råk han og lie her i dørsen og han er spøy og han er spøy og så kjøtt som har kommet land så sier han jeg fer heim til mamma atter. Og han venter til halvare lei, og han får hjemme til Jerusalem, så at han klarer simpelthen ikke hatter. Men Gud tok hentan unga mannen som følte at jeg prøver, men det rikker jeg ikke. Og sette henne samband med tergavene som han heier, som han var skaftet til at heva. Og det var å skrive. Og hver jeg vil lese Markus evangelium i det, må jeg ikke glemme at det er tannmaveren, som God i sinne nøye, selv om han fattelig i omkron og er ófullkommen, så brukte God han til å skrive et av de 4 evangeliene som til utrolig sikning kring atlang heimen og i det. Timotheus, ikke bare hentene opp, men kanskje omkron har med oss her i det, eller strøys vi et eller annet vi stress i livet. Timotheus var en utrolig stressavur unge maver. Tog at han finnes jo arbeidene av en spilt og nødgjør samkommet hver jøter og hetninger og blanda folkesle av et møvlig bakgrunn og nå knapt skulle være sammen og tilbe Jesus. Og det var forferdelig misforståelse og klanter i samkommet i Efesus og Timotheus klarar ikke truste. Han får med seg, han stressavur og Paulus tar seg inn i livet til han og minner han av hva det var for kalt som han finner fra början. Og Timotheus reiser seg opp og han begynner å tjene og Gud brukte henda unga mannen til å bli den største stolen til Paulus. Sammen vi honom
stola i honom, Jack samma vid honom och hjälpte honom så nästa som han kunde. Men så Jakob i Gamla testamentet, Jakob betyder att vara snytare. Skilda tid som heter Jakob här. Og Løyvisjonen var agent av sånne her, at jeg skal få sånne neggborser ur som jeg kan for så lite som mulig. Og at snytte bare sånne, snytte sånne som han kunne, inntil god møtten en dag, og han bryter møtten av, og han halter for resten av sånne livet. Men vi endan av livet som Jakob leser vi til Hebreerbrannen, er at han setter staven under seg, og han tilber god med en kvult av hessen staven. God brøtte henda mannen til å bli en mann som ble en maver som lærte å tilbe God, lyga mye for hans omstøver i livet våre. Men sitt Naomi bor i Bethlehem. Hun fer til Moabs land, og det her skulle, det var jo landet som dreimene var oppfylt i. Hon kommer till Moabs land, hon misser sin man, hon misser sina två syner, och hon kommer åter till Bethlehem. Och kvinnorna i Bethlehem möter henne och de säger, Naomi är kommen. Och hon säger, inte kalla mig Naomi mer. Det betyder att vara lusheller, gläver, vinnarlever. Kalla mig Mara, som betyder att vara baskor. Det är god att vara herrer vid mig. Men god leie det så läs, och jag någon rott, att hendan baska kvinnan ta i rott för en son kan sitta vid hennes son och vara omman till honom och täcka sig av honom och god uppfyllt det här dreiman som hon från början heje sjalt om det var fallner i hennes egna atlanen så hej god större dreimar för henne än han hej själv för sig själv här och så att vi som batten som blev eisende Eitat heimon og i atterlenen tja Jesus sjølven. Men så er det Jeremias. Jeremias struttes vid tungklent. Jeremias har et harstløyv. Jeremias var ætsøkter. Jeremias enda vi at han var dripen, og han var tradisjon sier at Jeremias var siaver i helt. Det var hans her deie. Han har sjålmordstankar. Han sier beinleis og Jeremias bok god, gjør av med det. Klarer jeg til løyve. Og Jeremias har bok har vært en av de boken som vi har lyse og gjør alder som har vært til utrolig sikning for folk som strøyast vi tunglende, eller strøyast vi mågångt og alt de tingene i løyven. Men det er Elias, han rann undan Jezebel at han har gjort et utroligt under. Han sitter her og han sier, God, jeg klarer det ikke mer til at ingen annar er her, og han er pura ensamatler. Og God kommer til han sier, du tenker ordentlig synd i deg selv. Og det er slett ikke ok. Hvis du bare hikker om det er synder, så skal du vite at det har 6.000 profeter i landet som gjør akkurat det samme som du. Kjære tid. Det som Satan røyner gjør vi hver eneste av oss er at separere oss og få oss å føle oss endelig og ensamme. Som om at vi er det eneste som strøyes vi heter. Vi er det eneste som har seg avbjørnker. Vi er det eneste som og god minner oss nå at du er ikke ensamme. Du er ikke ensamatler. Han er jo neggfolk som han ikke bruker. Og det gav Elias mot å reise seg opp og si, jeg er ikke ensamatler. Og han var en utrolig profeter. Og det som løste han var Elisa. Vet du hva tror ikke Elisa var? Han var skatteletter. Jeg føler meg ordentlig vel ved Elisa. Jeg elsker han. Og god brukte han korsene. Han gjør det dobbelt sånn under som Elias gjør det. Abraham og Sara, de fikk andre bøtt. De var forkommende for bøtt. Og God har lovet dem til å få bøtt. Det er en sånn. Og God kommer inn i livet til dem og gjør et under.
og vi en mirakle vi Isak føtter. Og satt målet som Gud gjør det vi Abraham sa ut til å være totalt omøveliggjør menneskelig. Men Gud kommer inn og han vil give et lyfte og like mye hver jeg og bjørnene og ta i Gud til å give et lyfte klare litt meg opp til omøveliggjør som i til livet og levere det som jeg har lovet å gjøre. Og Isak, og i jøkken Isak, og i jøkken Abraham, ble alle verden, alle heimeren signaver til at Jesus var føtter i jøkken hans linje. Paulus trakker inn i søvnene, i Bibelene, og i Apostelsøvnene kapittel 6. Han trakker inn som en utrolig vreiemaver, barskemaver. Han har en mission og til å gjøre enda at han må fyrste kristne. Han stender og hikker et og sier ok, ta og Stefanus vil steinaver til deis. Og han fer en mission at han taker og avratta som det kristne som mulig. Og han ved opp til Damaskus. Fyra gjør enda av samkomne i Damaskus. Og av vennen møter han Jesus. Og Jesus sier vi han, Saul, Saul, hvor søker du et mer? Og hese maveren, som var fotler i reie, fotler i passion og i motor til med kristne, var totalt omvendt. Og just hese maveren, som skriver i hese årene, det trovers år og til fullnar verst av å fagna, at Kristus kommet i heimen, at frelsa syndarar, og at heimen i den største. Her som er skriver i eisen i hese årene, God viser kærlega søyn til okkar av i hesen, at Kristus døye fyr i okkon, medan vid enn våre syndarar. Og settene skriver hese med en hese i årene. Karlagen lengmåger. Karlagen milder. Karlagen blir ikke øvund. Karlagen reipar ikke. Han blases ikke opp. Han ber seg ikke å sømlig et. Han søker ikke sitt ekna. Han gøymer ikke akk. Han tilrakner ikke dittla. Det så utroligt? Samme maveren som vi sutja i Apostelsøvnene 6 skriver hese åren. Transformerer av nøye Guds. Da vi tar som Johannes, jeg spurte i jar, da vi tar som Johannes, evangelisten som skriver Johannes evangelium, hvordan hukser du om han? Og hun nevnte bare med noen øle positive ting om Johannes. Og jeg sier vi henne, vi vil glemme hvordan Johannes var. Jesus gjør Johannes og Jakob et eknavne. Men det hva det Torosiner. Torosiner. Det sier noe om denne personlighet. Det var jo ekvistlige i maten det var jo på. Det var jo en fishermen ved Galilea-vatten. Det var stersker. Altså sterske personligheter. Det var stolter av hver det var, det var dogmatiske, det var fordømende, det var nøyeleser, og det var utrolig manipulerende. Og i maten det var på. For ta i Jesus gong vi lærer fra Samaria, så kom det inn en lutta bygd, og hentan bygden, den lutta bygden, ville ikke ta imot Jesus. Og Johannes sier vi Jesus, Herre, vil du at vi skulle bli eld fattla ned i himmelen, og at øya deg? Og ikke anvendt det her. Hatt det Johannes tid som sier dette. Han hører det her. I måter øtlen som ikke vilja makkarat. Et annet som utrolig manipulerende ved Johannes det at ta Jesus tar seg om rydtje. Han kommet til å ta seg om rydtje Guds. Og lærersfannene, og alt som hørte han ta som til helt, og at han skulle gjøre av i romverska rydtje og komme inn i en nødtjen rydtje.
som gjør at han skal bare liva i sus og dus resten av herre ave. Og Johannes, og det er så mye chicken, at han sender mamma sin at hos av Jesus, og sier, kan du spørre Jesus om, og det er bare Jakob og Johannes, om vi bare kunne slippe sida vi kursene suge av Jesus, til han sitter i sin hasete, kunne vi få at det er beste påstander. Jeg vet ikke hva det er for Jon. Kan det være futsamåler her og fysmåler her? Eller hva det skal være? Kan jeg få disse påstander som vil det hava? Eller nevnte seg som vil det hava averskan? Mamma, kan du spørre det? Så utvarse stersker, men at det er det kommer til det, så tar man korsene ikke så øyelig vel. Og han börjar få en och fyra för Jesus och Jesus börjar att arbeta i honom. Och han börjar att transformera den mannen av sin nej. Och han börjar få en och fyra kussen negg han älskar självt om han som han ófullkommen. Och han hämtar i sin evangelie till kussen hellre att herra förhåll var han och Jesus. Och han säger väldigt ofta lärersvänaren som Jesus älskar. Det er en tradisjon om hvordan Johannes enda i sånne ideer og i Efesus. Han det eneste av de 12 som ikke lei martyrdeien. Og man leser om at han var i sånne deia-sang, og folkene i sankommen i Efesus kom til landet Vidjan, og de søtte vi han, gå Johannes, kjev okken eit år at sett. Og Johannes sier vi til, med han liker sangene, elske først annan, eller først Anna, ens og Jesus vil elske okken. Når det er sett det, så kommer det etter tiden og sier, Johannes, gå ikke okken et år rett sett. Og Johannes sier, elske hver annan, ens og Jesus vil elske okken. Det var det som la honom kjipst av hjertet. Han sier, en sånn der, hese årene, suttje, det er første av brevnen, suttje hvordan stor en karlaga ferien i visstokken, er at vi skulle kattlas bøten Guds, tankasrika, og det er vi. Og at det året suttje, ikke bare, jeg kan lukke ikke ned, eller sørst du her, det er et dramatisk, det er et emfatisk år som betyr, hevden er det lukknande. Hei, du bare vita hva det er å se. Kom og hikk. Jeg trykker det der som egen som har suttet. Det er det som man mener vi henne kærlegan som han har opplevd som feiren, har vi givet honom at vi i Jógvan og Jesus skulle få oss nøyene at vi er frelst. Hva er det felagsnevner for alle disse menneskene som jeg har nevnt hans i løtene jeg har steget opp? Hva er det felagsnevneren? Nøye. Jeg vil ombrøyter. Jeg kan til tale om det livsombrøytende nøye. At vite hvor man er, men at sutja, kanskje undersutja, hvordan man vil transformere til den personen som Gud atler med til å være. Stadigvæk vi som personlighetene. Stadigvæk vi som feilene. Stadigvæk vi som avmarsningen og ófullkomleikene i akkurat livet. Men Gud teker det og bruker det til sine ære og til sine dørt. Det er nøye. La meg definere nøye for dere som en skriver dem. Nøyen er som livgjevende kosser av deier varer. Nøyen er rennende vatten og opptorskede målt. Nøyen er som olja og åpe sår. Nøyen gjever liv, hon gjever fralse, hon gjever vogn, hon gjever helsebåt, hon gjever takksemme. Nøyen gjever treitalest. Nøyen gjever oavmarska. Nøyen gjever og gjever, men krever ikke at det fire. Hon gjever og gjever, men kan best foast vid sikva ham som hever uillade seg nøyene. Jesus Kristus. Det er nøye. Jeg kan ikke ta seg om nøye livet, om hvordan vi skal leve, utan jeg blir via komme atter til krossen. Vi kunne ikke separere nøyene og glemme å ta som krossen. Og
og gløyma at oss om det som hendte av Golgata og alt det som fylgjer vi tog. Til at det var av krossen hver nøye og vreie møttest. Vreie Guds imot synd, men nøye Guds imot syndaron møttest av Golgata-krossen. Og alt det som Gud heter, alt det som ikke var god, alt det som Gud vannleist vi, tog han av seg sjølvan. Jeg hei oppebåret av å straffe over, men han tog det av seg sjølvan. Det miskunn. Jeg hei ikke oppebåret av få, men han gammar alt. Det nøye. Som onker sier, miskunn ikke at få det som jeg har oppebåret, og nøye å få det som jeg ikke har oppebåret. Det bådskapen om Golgata, kære brøver og søster. Jesus døg for oss av Golgata. Jesus gav sitt liv for oss synd av Golgata. Jesus gav seg sjølvan for at vi kunne leve. Jesus sikret av Golgata da han røpte at alt fullgjørst. Ta og han gjør det til, og han gav opp anda, og trodde at det reist opp fra henne deg. Ta, det som bådskapen så viktig for oss å skilja. Ta vi frelst fra banne syndarinnar, kære brøver og søster som trykker av Jesus Kristus. Det ikke banne i vi tykker av livet. Ikke amen. Nek vinner at han amen. Det ikke forbannelse i vi tykker av livet. God til vi teach det av krossen. God til vi teach det av seg sjølvan. Banne som synden hever og mennesker som fortapt teaching bort av Golgata vi trygg av Jesus Kristus. Men det mer enn det, kære brødre og søstre. Det ikke bare at det ikke er banne vi tykker av livet, men synden er helt ikke valgt vi tykker av livet. Vi da finner styrst i hele andan til å si nei til synd i akkurat livet. Vi syndere stadvekk, men det som vi da finner i krossen og i frelsene og i hele andan at vi pjøs ikke kropa under synd. Han gir jo styrkene til å si nei. Amen. Ta i synd, benker på akkurat livet. Og vi velger. Og en dag skal tilvære syndarinnar, være tidsen bort fra oss, da vi være tidsen ur som likhamnen, heim til Herren, og i himmelen, er være sammen i hånden, og hans er her som ånden synd Kære brødre og søstre, frelsan en gava fra Guds nøye. Frelsan grunderleie under frelsen deg Jesus her av krossen og hans er oppreist. Nøyen og frelsen vil tidsen i måte vi trygg. Jeg tar i måten som en gava. Og hva er det slitt? Bibelen sier noen år om det. Du har nødde skapninger. Du har nødde skapninger. Du finnes noe nytt som bare god kan gjøre. Du finnes noe nytt sinne. Du finnes noe nytt høtt. Du finnes noe måte å huske på. Du finnes en måte å huske på som heimeren ikke skiler til det mist. God omberer for dere og i dere forståelse om hva han og hvordan stor nøyen Vi lærer eisen vi finnes en nytt karlæka. Så et nytt høtt, et nytt hjerte. Jeg finnes en kapasitet i mitt liv og i frelsene som var ut av Golgata. Som vi var mynt av før møten om at djeva mitt hold og mitt blå til andre mennesker. Så fra at stryja seg være kjølsøkjen og bare, det snur seg bare om meg og mine. Jeg vil omskapte til å få et hjerte som naturlig å si jeg vil offre med for at andre mennesker har det godt og være sikne. Og så sier han eisen, og det finnes nytt en vilje. Så nytt hødd, nytt hjerte, nytt bein. At jeg velger hver færre, og hvordan jeg agerer i min liv. Til at min vilje være stort av viljen til hånden som har reie i min liv. Ta
i livet, sammen med honom, og suttje hvor han Nøyen livsområdet. Jeg har nevnt et møvlig folk i bygdene. Skal vi nå færre tjøkken ene senn i salen her beint? Jeg vil begynne i bjettene. Så færre til her er unga liver. Rita, heller unga liv. Vi fullkommen, marska. Vi kunde haft länga listor om ting i livet som vi i det strøyast vi. Og på alla måter kunne vi få att føle som om at det totalt obrukligere. Så det som og tatuene som bruker på, så nekker imens ting, God tar aldri fætro i mer. God hever laget fætro i der om du har givet et liv til han og krossen. Du skal bare trakke noe ut det. Nei, han sier at teke det, og han lytter det jo punkt her som du strøyest vi, om du løyver honom. Og han brukar det utroligt underfullt till ting som du aldrig drömt om i livet att du kunde vara pastor av. Så lever honom att släppa in att ombröta ditt liv och aldrig om det. Till han du har fäta. Johannes fäta i det att den stora kärleken, den nöje som han giver mig. Och det som strøyes vi min liv til type vi har tatt som etter jeg kan fæta det mer og mer og mer ut i livet hvordan stor nøye Guds ut i livet og leta komme inn innanifra og brøyta det innanifra og ut så vi ikke bare samfunn som kan sammen og det er så deilig å være sammen og alle aktivitetene som vi har her og superduper og vi stander i en holy huddle og ikke hver annan til å gjøre noe, men vi er standa, vi er ikke til dysten. Vi blir lærere at vi har finnet sånne kår. Vi adapterer inn i familiegods. Valgte jeg. Det er enda vi alle til å sjøve om Marie Grace. Jeg skriver så søvn annars i bogen Fralse. Marie Grace var en liten jenta i Bolivia. En kone fra Florida var ferdig til Bolivia at adoptere et baden, og var ferdig etter det. Og da han kommer til Bolivia, på Pyrs og utover Jordan og alt, og da han kommer til dette kontoret, eller badneheimet, som dette badene skulle eides for, og ser han at hun snutt. Her er ikke baden. Og hun ble totalt fra seg selv. Hun leser seg inn i en hotellværelse og vet ikke hva det skal gjøre. Lucio og Lorna Valles, det er et pær som under jeg kjenner fra tøyene vi bor i Skottland. De er trobårer i Bolivia. De har en skole og en badneheim i Bolivia. De hører sjående om hese kona som snutt. Samtidig som henne kona sitter inne i en hotellværelse fra seg selvvære. Vi er en liten jenta funnet under en træje. Som en mamma som var i nei og som ikke klarer å ta seg av sine egne badene. Hei badlet inn i hankle og teppe. Hun er lagt av under det træje og er vånen om at onker for å finne mine lille døtter som kan bjerke henne av liv. Og den jenta var funnet. Og hun er sjående vattmangel og hun er totalt nær deg igjen. Og de tenker seg av, hun kommer av badneheimen til Lorne og Lucio. Og de regner at få liv igjen etter og tenker seg av henne. Og Lucio hukser, henne kona hotellværelsen er snutt. Henne lille jentan, som unga mamma hever, kunne vi se det her sammen. Og de får samarbeid med kona, og de færer vi lille jentene, badlene inn og i teppe, og færa inn og tilværelse tjøyhese kvinnene. Og det ser vi henne, og Arvid tega teppe i avene, og sånn, så skal du bare vite til at jenta ser ikke så tespelig ut. Hun var nær deg igjen, og vi er akkurat klare at jeg får henne til livsatter. Og de gjør henne i armene, så jeg sier konene, og hun teker teppe i av. Hun hikker ned og anledde av lille jentene.
og tar börja strema ner efter kinden henne. Det är som det nästa som säger inte passar, men laknar vid det att det är möjligt. Karlajken som hända kvinnan fick till hela lilla genterna var så djuper och så övervältande, så övernaturlig att hon började producera mjölk i sina brösten. Hon tog sig genterna och hon lejade ät sina bröst. Och hon började ge henne alla de ävnene som började styrka likhamme och hans lilla gent. Och hon började styrka. Lucio och Lorna får ett papir ordna så det är legalt. Och hända konan teker hans lilla genterna vissar åter till Florida. Hon fick ett namn. Och namnet var Maria Grace. Till att det var nej. Det som ungen visste, heller ikke Lucio og Lorna, var det at hända konan fra Florida var at ena baden til foreldren som var några av de rykaste folken i Florida, som åtte handelskjeder og alt muligt, og hända lilla gentan adoptera inn i en familie som var utrolig velhavande, og hon var arveren til det. Og det Maria Grace, cirka 22 år gammel. For det kan hon gjør, hennes fremsta mission og det å bygge Batnaheim og Bolivia og kring alt Sur-Amerika for at jenter som hon, som var funnet under trøven, eller ut av gøten, eller hva det skal være, kunne få et triks det å komme til. Hon ble adopteret inn i en arv som gav henne ressurser til å sikne ånder. Det som Paulus lærer oss at vi å adoptere inn i familiegods. Han har så stor en karlag til tøyne at all næringen som du har bruk for til et andalig liv og til et liv jeg har tidsi fra honom til tøyne. Og du har adopteret inn i en arv som den største av ødlån, og som givet her og mer til å bruke, ikke på meg selv, men at gjøre han til sikning, så at mennesker kring ødlån heimen kunne høre evangeliet om Jesus Kristus. For at mennesker som ikke hava kunne få en hytte i affæren i eller et sted å kvile sitt hytte eller nekker måler inn i sin munn så at så få folk i sin heime som møvlet genga sveng og heimes. Det tog vi at adoptere inn i dette heime som Jesus har skapt oss. Til å bruke det til sikning for ånder, til han gav alt sitt for oss. Og la meg enda. Jeg kunne godt ta seg til midnatt her videre dit, men jeg må enda her. Og i 2016 får noen folk på et oversaloft og i Wien at rutta oversaloft. Her oppe finner de noen noter som håndskriva her. Og der færer vi som noten til spesialister som kunne lese seg notene. Finner kjøttet til at dette løses håndskriften til Franz Schubert. Og spesialister i Franz Schubert får så fætter av sånne dokumenten, eller noten, og tar hitje av dem, og tar avgjøre, eller samtidig om at dette håndskriften til Franz Schubert. Som sier Iva lest, som sier møvelige. Jeg vet ikke ordentlig, men det lydes hva skjer. 155 år settende kommer til det nye støve at dette møvelige 3 satser til Schuberts ófullkomna symfoni. Hva hilder det? Tror at hun skriver i Allegro. Så du har først Allegro andante, første satsen, så har du Adagio con moto, og i øren satsen, og så har du Allegro. Og i den siste satsen, som en lagte sats, men minst til at symfonien i H-moll. H-moll en dore som veldig dæper, og han får kjenslene fram.
Fer sorgene fram i okken. Men hva til musikere, hva parallell tonarsen til ha-moll? D-dur. D-dur. Alt det løtte sannsynene som vi synes i her møtene aller flest i D-dur. D-dur en sånn dorer hver han glæver og fotlerløyve, og det som der kommer til det at 3 satser i Franz Schuberts symfoni nummer 8, som en ófullkomna, endar vi en dorer som fotlerløyve. Det er som om at han ville ikke komme ved sånn her i støven som vi er bænt nå, men det ble funnet. Gleden i enden av symfoniene var funnet. Kærlighet, det som jeg vil si ved at vi føler dere mennesker som en ófullkommen og ófullkomna symfoni. Men i Guds egen det doren eisen til en liv. Til liv ikke bare i mål. Til liv i dor. Til bare sorg og til glede. Til bare skuffelser med eisen utrolig ivrasjer i tekra livet. Og Gud teker alt det sammen og skaper oss ur tog vekerleikene. Et vekers liv som du kan sliva, som du kan skjeva til Jesus, at slippe at få fæter ut her, og jeg kan leve hånda få fæter ut mer. Nøye givet tikkun, og tog vil jeg si helt stort, ikke strøyast. Tid god nok for gode til at han ser tikkun som syndebøtten. Vi trykk for han gjever han tikkun nøyene, og til det var ikke mer strøyast fire og i livene, for å gjøre god nøktan vi til. Ikke. Teg det til døgn. For neste som enda vi miskunn. Miskunn at ikke få det som vi oppbør. Teg du ikke løyve lykas halt. Gledst at det som du skulle betala gold i Kristus. Og du løyve må fyllast av hesten her orskene jeg sier jeg vil liva mitt løyve ikke lykas halt. Og bare gjøre alt annet og lette løyve flåta. Men jeg får det inn hva miskunn i min løyve. Men så først taler som jeg har tar seg strømmer av livande vattnet som kommer ur butjen. Tar byrje ikke renna disse strømmerne før vi byrje skilja nøyene og miskunn Guds og kærleik Guds. Tess meira vi tog vi brukar vi krossen. Tess meira tog vi brukar a skilja frelsena. Tess meira åpnas kjeltene her til å byrja at fløyme ut. Du kan ikke nøye det ut. Vi kan ikke krøsta det ut. Det kommer av seg sjølven, født i hesen, god til å skape meg til noe utroligt her i livet. Det sier utroligt, som er ikke egentlig stor ting, men kanskje bitte lille ting, som er livet til to personer, som til ut ikke til sammen vi, være utroligt. Og så gjerne, halt av å være ofullkommen. Ikke røyne å være fullkommen. Det største stresset i livet at vi røyne å være perfektionistisk. Det beste materialet at arbeide vi at det stadig blett. Formlet. Beste måten at holde det formlet og blett i livet bare at asanna at det en ofullkommen som god slipper å skrive littene. Og ta i henne liv en eikjent av beimål og dor. Skulle be sammen. Takk Jesus for Jesus samkomna. Takk for ene kvann som sitter her i dag, og husker jeg som de som for å sitte etter i sjónvarp eller høre det, at du vil hjelpe oss for egen og fire, at nøyen livsombrøytende. Og vi ber Jesus at du vil hjelpe oss å leve så leis, at du slipper at ivras oss mer og mer vi hvordan stor til nøye og i akkurat liv. Så vi velger kunne byrja å merke at det strømmer inn av livande vattnet som du har lagt ui med for fria raser
Jeg flåte ut øren til sikning. Og i Jesus er navn. Amen. Amen. Takk for det.